fotball. Kan dere fortelle hva som skjer i dag da? Vi skal selge pannekaker og grillmat. Ja. Enn du, Liliana, hva som skjer i dag? Vi kan selge pannekaker og vafler. Og grillmat. Ja. Og grillmat, ja. Og du, Lili Ben. Ja, Hanne. Er du optimistisk for dagen? Ja. Nå begynner vi å komme i stand, men været er jo veldig dårlig, og ja, det er mye skyld at vi er her, og mest sannsynligvis så kanskje får jeg litt kjeft i kveld for at vi dro hit, for at det ble en fiaskodag. Men man må jo være optimistisk og håpe at det blir bra da. Til tross for veldig dårlig vær, så har det allikevel gått ganske bra, for at alle politikerne, alle partiene, de har vært veldig lojale og hjulpet oss og handlet masse mat hos oss. Så selv om det ikke har vært så mye folk her i dag, så har det vært veldig mye politikere og partifolk som har handlet mat hos oss, og det har faktisk gått ganske bra. Og nå ser det ut som at folk driver på å pakke ned. Og du, Liliana, kan jeg få et lite intervju med deg? Ja, hva er det? Hvordan synes du dagen i dag har vært? Bra. På hvordan måte har det vært bra? Vi har fått en såpebobla, karamell. Så du er fornøyd? Vi kan egentlig ta bamser i denne og henge det. Ja. Så jeg er fornøyd. Ja. Men jeg har maten min der. Ja. Du fikk ikke noe ost på den. Du fikk ikke ost på den. Det er sant, mamma. Det regner. Ja, det har regnet. Det er ikke bra. Men det har jo vært gøy. The jungle has its rules, and I just gotta keep it cool, and I'll be treated like a tool, so don't be acting like a fool, look at you sobbing like a moon, trying to get everybody's cool.